en liten plugg som fylt til randen av en stor dose personlighet. Vi får jo masse tilbakemeldinger hver eneste dag, både på e-post og kommentarer og Facebook. Og der sier jo folk at de blir så glad av både bilder og kommentarene. Så vi har skjønt nå etter hvert at det på en måte en kombinasjon av de som gjør, det noe som appellerer til folk da. Og folk sier gjerne at, åh, Einar gjør dagen min, takk for alle fine kommentarer og oppdateringer. Så det veldig, veldig hyggelig for oss å få de tilbakemeldingene. Og så jo, altså, han har jo et ansikt bare en mor kan elske. Så må jo bare bli suksess det. Men han en liten diva? En diva? Ja, han har ganske dyre vaner. Ser ju, eller är det faren som har dyre vaner? Jag ser ju halsbandet som är favorithalsbandet. Han är inte kravstor på någon måte. Det vill jag säga. Det är väl heller andra som har dyre vaner, tänker jag. Ja. Får du mycket uppmärksamhet när han går runt med det Swarovski halsbandet? Ja, det gir jo veldig mye oppmerksomhet. Vi har ikke på det I hundeparken, for å si det sånn. Men når vi skal pynte oss, da blir det Swarovski, og da blir det så klart ekstra oppmerksomhet på dette. Nesten hver morgen når vi går på jobb eller hjem, så blir vi stoppade av alt fra barn, voksne, turister som skal ta bilder, eller ha spørsmål, eller sånn, er det Einar, får vi hilse, Snapchat. Hvordan tar han det? Einar älskar ju att hälsa på människor. Så att får han en kläm och kosa lite och lite närhet så är han jätteförnöjd. Nu börjar det bli ganska kallt ute så fryser han så lätt, blir så kall. Så nu har ju farmor hans till Einar har strikkat en Marius-genser. Så det är desidert favoriten nu för tiden. För då håller han seg varm, og så får han ekstra oppmerksomhet da. Det elsker jo han, så alle peker og prater med han og vil klappe på han, så det han veldig fornøyd med. Jeg hører også at Einar glad I å ta seg en fest. Ja, han elsker å være midtpunktet. Han ruler kjøkkenpraten for eksempel, eller alle andre punkt på festen, så det liker han. Liker å være og følge med og på fest.